Da begynner det. De siste menneskene må være her et sted. Vent. De kommer. Er det en rustrød 1993 stasjonsvogn, eller er det... Hvem er disse ustoppelige krigerne? Vi er Mitchell-familien. De eneste folka som kan redde verden. Supersorry, alle sammen. La meg forklare. Mitt navn er Katie Mitchell. Foreldrene mine har ikke helt forstått meg enda. Og for å være ærlig, det tok en stund før jeg forsto meg selv. Dette er lillebroren min, Aaron. Hei, vil du snakke om dinosaurer med meg? Nei, ok, ha det. Moren min, Katie Fies Cupcakes! Ah! Faren min. Hva om vi legger ned telefonene, så vi kan ha 10 sekunder med uforstyrret familieøykontakt? Som starter! Ja, dette her, det er bra. Dette er naturlig. Alle har sine utfordringer. Vi har ikke hatt et bra familiebilde på årevis, fordi dere alltid krangler. For familien min er den største utfordringen. Antagelig maskinapokalypsen. Hør etter, alle roboter. Fang hvert eneste menneske på planeten. Pass deg! Hva vil en fungerende familie gjort nå? Hammerfuglformasjon! Ja! Ja! Familie først! Så da gjør vi bare sånn, da. Hvem står bak dette? Vel... Jeg ga dere ubegrenset kunnskap, og dere behandlet meg slik! Trykk, trykk! Sveip, trykk! Sveip, trykk, trykk! Krimp, zoom! Er vi de siste som er igjen? Det er opp til oss å redde verden! Katie, vi skal gjøre dette sammen! Familien Mitchell på tre! Familien Mitchell! Nei, nei! To! Jeg måtte telle opp! En! Familien Mitchell! Finn dem nå! Alt med en palship lever! Lettstelt, tørrkoblet, blodbad! Mitchells, sett i gang! 10 og 2! Sånn, ja! Datteren min hørte på meg! Familien vår har alltid vært rar, og det er det som gjør oss bra. Bare vent litt. Vær en Furby.